The Shock Factor är ett norskt träningsklassmärke och har igen kommit med en ny kollektion som heter Graphic. Den består av oversized tees, hoodies, sweatshirts och shorts och har ett tufft, kreativt och handtegnat design på ryggen. Töjer funkar lika bra som pump cover på gymmet som casual wear på fritiden. Och om du brukar koden Gymbros så får du 10% avslag på prisen. I tillägg har de också sin utvidgade performance-kollektion med både dam- och herretöj samt oversized och lifestyle-kollektionerna. Så om du ute efter träningstöj med hög kvalitet och tuff design som är dejlig att ha på sig och som sitter som det ska, så bör du ta en tur inom theshockfactor.com där du kan bruka koden Gymbros för 10% avslag på prisen. Då står jag här samman med Sebastian Ström, en av gutta bak Shock Factor. Det har hållit på nu i lite över ett år. Det började faktiskt närma sig 2 år. Det är 2 år sedan idén kom och 1,5 sedan firma har startat och cirka 1,5 sedan också då kollektionen, första kollektionen kom. Så det har ju varit en stor resa sedan det och bara sin första kollektion nu, alltså du ser ju plaggan, det är sån, det ser ju ut som det är från samma klass märke då. Det var det jag skulle säga, det har skett mycket på det hela året. Det har skett mycket, ja, och det här är bara starten. Så det är absolut en gøy reise, och vi är väldigt tacknämliga också för all stötten vi har fått då från alla i miljöet, och för det är ju i fitnessmiljöet vi har på något sätt varit startat. Hvordan kom dere inn? Hva kom tanken ifra? Ideen, lysten å gjøre noe sånt her? Ideen, Shock Factor, det handler jo om å sjokkere med resultatene dine. Det handler jo om å motbevise alle som trodde du ikke klarte å gjøre det du faktisk hadde lyst til å gjøre, følge drømmene dine. Og ideen var jo litt sånn overfladisk først, ikke sant? At hvis du har på deg en pump cover da, som jeg har på meg her i dag, så tar du den av deg gymmen, ikke sant? Så er du bare så svær pump, og bare, det er liksom det Shock Factor da. Det var der ideen kom, og så har vi på en måte tenkt litt på det litt dypere, og så er det sånn at det handler jo overfladisk, så handler det om det, men enda dypere så handler det om det med å faktisk sjokkere andre og med å realisere drømmene dine, da, og vise at du kan få til det akkurat det du vil. Men just det å starte klesmerke, var det noe dere hadde tenkt på lenge, eller kom ideen bare en dag at faen, vi skulle ha startet et klesmerke? Jeg mener, man, det er ikke bare å få i gang og sette i gang den prosessen, tenker jeg. Nei, jeg har jo alltid elsket klær, treningsklær, og det er jo meg og en annen som er i firmaet. Og vi har alltid elsket Gymshark, vi har alltid elsket alle de her treningsklær som har vært store da. Og det er jo der vi tar mye inspirasjon ifra, alle de her. Man må jo ta inspirasjon fra en plass. Og vi har hentet inspirasjon derifra og på en måte videreutviklet vår eget konsept og idé. Og det var egentlig en dag så var vi sånn, vi var ikke fornøyd med det på en måte som var på markedet. Dyre klær og kvaliteten, vi så det begynte å synke da. Prisen gikk opp, men kvaliteten gikk ned. Og det tenker vi at det burde være helt motsatt. Kvaliteten går opp og prisen går ned. Fordi når du vil jo helst ha så billige klær som mulig og så bra kvalitet som mulig. Det er litt det våre tanker er da. Og det reflekteres jo i plaggene vi har i dag og kvaliteten vi har da. Så det var egentlig meg og han da, som vi har alltid vært interessert i på en måte business og interessert i klær, og vi har alltid trent sammen da på gymmen, og jeg driver jo med styrkeløft og han har vært litt i bodybuilding-miljø, og da var vi egentlig bare en perfekt kombinasjon til å starte The Shock Factor. Ja, for det var egentlig det neste jeg skulle si. Nå tenker sikkert folk at jeg er litt bias i og med at jeg annonserer for dere og er en samarbeidspartner, men som jeg sa til deg i sted, det som sjokkerer meg da, som er en Shock Factor for meg, det er kvaliteten hos dere i forhold til prisen, for det er sinnssykt god kvalitet på tøyet deres. Ja, takk for det, og det er jo litt det vi har lyst til. Vi har lyst til å ha et produkt som både, altså, vi kan være stolt av, ambassadørene kan være stolt av, og de som bruker det kan være stolt av. Og vi vil jo også ha en pris som er så gunstig som mulig. Vi er jo ikke i det her for pengene. Da hadde vi jo hatt en dobbelt så stor pris som mange av konkurrentene våre har. Men vi vil ha prisen sånn at hvem som helst skal kunne kjøpe det. Det skal ikke være sånn at du må kanskje skippe et måltid for at du skal få råd til et t-stykke. Sant? Vi vil jo at, på en måte, ha muligheten til å gi tilbake. Spesielt nå når vi har muligheten til det. Og alle som har vært der og støttet oss i en start skal på en måte kunne få litt igjen for det også. Da, sånn sett. Jeg tenker på, det er jo sinnssykt kule trykk dere har. Er det noen av dere som tegner det, eller leier dere inn noen, eller hvordan finner dere på hva dere skaper, motiv og sånne ting?
det starter jo hjemme på foran PC-en på tegningen, og det ser jo ikke så jævlig bra ut foran der, for å si det sånn. Men så tar vi den ideen videre til en grafisk designer som vi har da, og som da har utviklet de her konseptene som vi har nå. Så det meste starter hos oss, men det tas videre til en grafisk designer da, som vi har, en fast en. Och just som färgkombinationerna är lite sån ovanliga nästan. Är det nog det dere själva bestämmer eller är det också grafisk designer som kommer med förslag där? Nej, det är vi som bestämmer och först så har vi ju hade lite sån basic, då hade vi ju den grå och blå och lite sån basic och så var det sån nu var det sån nej nu har jag lust på något som bara poppar skickligt och bara är sjukt fett då. Så det är där och hvis du ser på den gröna hoodien här. Den är sån jag bara syns den är så sjukt nice. Och hade lust på någon färg som verkligen skilte sig lite ut då. Och det var egentligen där det kom och det är vi som bestämmer det. Så. Ja, jag ser det har där har ju då t-skjortor, där har stringers, och det har också kommit med byxor, hoodies, socker, shorts vet jag där har, caps inte minst. Någon fler ting som kommer sen efter vart eller vad är planerna framöver? Vi jobbar ju alltid med att utveckla oss och akkurat nu så är vi egentligen ute efter att bara leverera de bästa pumpcovers som vi kan, de bästa alltså det bästa basic gymwear som vi kan. Vi har ju också shorts som vi också håller på att vidareutveckla för vi är ju mer på herrsidan än damsidan, men vi vill också utveckla mer pumpcovers till dame, alltså t-shirts som är spissa in mot dame. Både i design men også passform, og det samme også da med sånn treningsbukser som det. Men ikke noe mer enn det sånn i nærmeste fremtid. Er det mer? Det er jo uansett mer enn nok det. Ja, jeg tenker jo at vi vil prøve å gjøre det vi kan best mulig, og så må vi heller ta litt sånn videreutvikling sen da. Ja, det tror jeg er veldig lurt. Jeg må bare spørre deg, går du kun med sjokkfaktorklær? Jeg går kun med sjokkfaktorklær, ja. Absolutt. Eneste jeg bruker. Ikke sant. Ja, men super, Sebastian. Tusen hjertelig takk for praten. Er det noe du har lyst til å si sånn helt til slutt? Nei, som sagt, så vil jeg bare takke alle som har vært her og støttet oss, og som har gitt oss muligheten for vi er i dag. Vi står jo nå på Norway Classic, og det var jo egentlig her reisen vår startet for et år siden, faktisk. Da var vi på første stand som vi noen gang var på. Og det var jo etter det vi virkelig så det blomster. Så jeg vil si takk til alle som har støttet oss, til alle som har kjøpt fra oss, til alle ambassadørene våre som har vært her siden start. Blant annet Brian som skal stille i dag, lykke til han. Martin Fagerug skal også stille i dag, lykke til han. Og Dan Titan er jo en coach i dag, så lykke til hans utøvere også. Han er jo en ambassadør hos oss og har vært her siden start. Så tusen takk til alle de. Ingen nevnt, ingen glemt heller. Takk til resten, takk til alle. Takk igjen.